I dag er å lage et subtheme, eller en undermal på norsk, eller kanskje en tilpasset utseendemal hvis dere vil. Og så rett og slett ta utgangspunkt i en mal som vi liker, og så gjøre mer enn det vi klarer å få til med å peke og klikke. Det er målet. Vi kan selvfølgelig som vanlig sette oss ned og lage ting helt fra scratch. Dere har jo lært HTML og CSS nå. Hvis dere setter dere ned og lærer Twig i tillegg, og hvordan Drupal er bygd opp, så kan dere lage det fra scratch. Ganske mye jobb. Men å tilpasse noe som finnes, det er ikke så veldig, veldig vanskelig. Så det er målet i dag. Så jeg kjører en litt sånn intro, sånn som jeg pleier, og så gjør vi en demo, som alltid pleier å gå gærent. For det å lage subtheme, det er enda mer nøye enn alt mulig annet jeg har gjort så langt. Så vi får se. I dag publiserer jeg forresten ingen ny obligatorisk oppgave. Det venter vi med til neste uke. Så da slipper dere å tenke på det. Så nå har vi kommet til Drupal utseende. Så dette er det vi skal gjennom. Vi skal prate litt om det som jeg allerede har sagt, kanskje, de grunnleggende tingene. Og så kan vi se på hva som kan tilpasses med å peke og klikke. Noen av dere har allerede gjort det. Og det er litt av poenget. Hva er globalt? For eksempel navnet på nettstedet ditt. Det er det samme, uansett hvilken utseendemal du bruker. Men du kan for eksempel velge om logoen vises, avhengig av hvilken utseendemal du bruker. Så det er i hvert fall et poeng. Og grunnen til at jeg nevner det er selvfølgelig fordi at av og til så gjør man en endring globalt, og så lurer man på, ja, men når jeg bruker den utseendemalen her, så virker det jo ikke sånn som det skal, og så har du glemt at du faktisk har vært inne og endret innstillingene for den malen. Så bare vær klar over det skillet. Så må vi finne ut hva en utseendemal er, altså i Drupal-språk. I WordPress så er en utseendemal omtrent det samme, men det er bygd opp litt annerledes, og så bruker de ikke Twig. Og så kommer det store spørsmålet, hva er den perfekte utseendemal for dere og for meg? Ja, det beste er selvfølgelig at du finner en ferdig en som du synes faktisk genuint er perfekt. Da er du veldig, veldig happy. Da er du ferdig. Ikke så ofte at det skjer. Men det kan skje. Du kan være heldig at din smak faller sammen med den utvikleren sin. Og så skal vi bare litt nørdete. Vi skal se på page.html-twig, som også er en fil. Nå skal vi se at den er veldig nært knyttet til de regionene som siden vår er delt opp i. Dere har kanskje vært inne på block layout og trykket på den der demonstrer. Ja, hvis ikke skal vi gjøre det etterpå. Det er definert eller brukt av den page.html twig som bare er en fil. Nå skal vi snuse litt rundt hvilke andre filer som finnes. Og så må vi innom den fila som slutter på punktum theme. Ikke fordi at dere skal gjøre så mye med en, men den inneholder POP-kode for de som har lyst til å virkelig tukle med malen og gjøre litt mer avanserte ting. Nå skal vi bare si med en gang at i utseendemalen din så skal det ikke være det som man kaller business logic. Altså det skal ikke være noe av det som driver informasjonsflyten i nettstedet ditt. Det er veldig sjeldent at du gjør databasespørringer og sånne ting i utseendemalen. Hvis du trenger å gjøre sånne ting, så skal du gjøre det i en modul. Og så skal du hente de dataene i utseendemalen. Utseendemalen skal bare bry seg om utseende, det er litt av poenget. Og det veldig dårlige eksempler på utvikling av Drupal-nettsider er hvor det gjøres masse databasespørringer i utseendemalen, og ingen skjønner hvor det kommer fra før et eller annet går gærent en eller annen gang. Ok, hva er det vi skal huske på da? For at utseendemaler er litt kritisk. For eksempel hvis du prøver å lykkes å installere en Drupal 7-mal for Drupal 8, og det kan du faktisk få til hvis du ikke følger med, ja, da virker det ikke. Da får du white screen of death, som altså betyr når skjermvinduet ditt, eller i nettleseren din, bare er helt hvitt. For da slutter, da er det en fatal feil i POP-koden, og så blir det bare hvitt. Så det må vi passe på. Så derfor er det, i tillegg til å ikke gjøre det da, unngå Drupal 7 utseendemaler, så skal dere også huske på en ting til, at utseendemalen for administrator, altså user 1, ikke endre den.
La den bare være på 7, som den som standard. Og vi skal selvfølgelig se på hvor vi stiller inn det her også. Men bare ikke... Det er greit at det ser kjedelig ut for administrator, for da du sikker på at ting alltid virker for deg. En annen ting som vi har sagt før. Never ever endre på kjernen til Drupal. Altså ikke gå inn i den mappa som heter Core og bladre nedover filstrukturen og endre noe fordi at dere synes at det ser stygt ut. For da mister du alt arbeidet ditt neste gang du oppdaterer Drupal. Og det er veldig dumt. Og en annen ting er at hvis du kommer da med en feilmelding, og så er det faktisk du selv som har introdusert det fordi at du har redigert kjernen. Og det der gjelder også utseendemaler. Så hvis du laster ned en utseendemal, eller hvis du bruker de som er i kjernen, aldri endre i koden der. Da lager du en undermal, sånn så det på en måte du har kontroll. For da kan du oppgradere uten at du mister arbeidet ditt. Det er så mange som har jobbet hardt og flittig, og så kommer det opp den røde boksen som noen av dere har nå. Så det er en oppdatering, skynder de seg å oppdatere, de er flinke. Og så sekunder etterpå så oppdager de at de har skrevet over alt arbeidet de har gjort, og så har de kanskje ikke en backup i tillegg, og så er det masse bortkastet arbeid. Når du nå har begynt å endre da, på utseendemalen, og du skriver litt CSS-kode og sånne ting, for å se at tingene dine funker, så må du ta deg en tur inn i utviklerverktøya, sånn som vi gjorde forrige forelesning, og faktisk se at dine regler for CSS blir brukt. Så er det to ting du kan lese. Du kan stikke innom den her theming-guiden for Drupal 8. Der står det for eksempel den siden som jeg hadde oppe i sted om sub-theming. Og hvis dere synes dette faktisk er litt gøy, men har lyst til å vite mye mer om hvordan ting er bygd opp og får mye mer hjelp i prosessen, så slår dere på debugging av Twig templates. Jeg vet ikke om jeg rekker det i dag, men det er veldig lett forklart inni der. Men det er for de som da har lyst til å dykke enda mer inn i det. Ja. Så hva er en utseendemal da? Ok, men da må jeg prøve å tenke etter da. Hva er et utseende? Innholdet kommer jo fra den teksten vi skriver, ikke sant? Og bildene vi dytter inn. Alt det havner i databasen. Mens utseendemalen, det er strukturen på siden, altså HTML-koden, som forteller hvordan områden er. Og så er det CSS-koden som forteller hvordan det skal se ut. Og i tillegg så er det JavaScript-filer som bestemmer hvis du skal ha noen dynamikk. For eksempel noe så enkelt som å sortere en tabell. Det kan du da gjøre i JavaScript-koden, og det er en fordel, for da skjer det på klienten, altså datamaskinen, til den som besøker nettsiden din, i stedet for lokalt. Så hvordan ser de her HTML-filene ut i Drupal? De ser nesten ut som vanlig HTML, men det er noen tagger inni der. Og det er såkalt twig-tagger. Så da bruker de en krølleparentes. Nå skriver jeg det på tavla, men alle sammen vet hva det er. To krølleparenteser til å starte med, og så kommer det et ord, og så slutter de med det. Det ordet inni der, det skjønner twig. Så det nøkkelordet blir erstattet med et eller annet, og det er rett og slett en funksjon da, som blir kjørt. Og det kan generere en meny, det kan generere en blokk, det kan generere en region, det er ikke så farlig. Men de her krølleparentesene, det markerer at det er twig, i stedet for større enn og mindre enn, som du er vant til HTML, ikke sant? Hvis du hadde H1 her, og så avslutta du med H1. De her to er på sett og vis ekvivalente, men den her er statisk, ikke sant? Den sier bare fra at den teksten som kommer inn i her, den blir satt i H1. Bruker du twig-tagger som ser sånn ut, så skjer det magi. For det nøkkelordet inni der kjører en twig-funksjon. Men i de filene, som da heter html.twig, så er det en blanding av det her. Blanding av html med twig. Vi tar det opp etterpå, så kommer dere til å se det, men jeg orker ikke drive og bytte så mye frem og tilbake. Hvis du ikke er fornøyd med det som på en måte Drupal lager som standard, så kan du skrive PHP-kode i den der theme-fila for å endre hvordan ting ser ut. Hvis du for eksempel har lyst til å alltid få menyen din til å se annerledes ut, så kan du gjøre det. Du kan fjerne punkter og styre på. Ja. En perfekt utseendemal, sa du vel i stad. Det enkleste, finn en du liker.
standard for meg som regel å ta en base theme, altså en mal som lagd for å være en mal som jeg skal utvide, og så tilpasse den. Men det enkleste å finne en du liker veldig godt, og så bare endre den litt. Og det masse der ute. Så min favoritt her, det den som kommer først. Først i alfabetet, og først. Det Bootstrap. Brukes utrolig mye, og det ulempen med den da. Ikke sant? For det mange så andre som bruker den. Og i tillegg så den veldig kjedelig i utgangspunktet. Hvis dere har sett noe av mine arbeider, det har dere ikke gjort, men så vil dere se at det ser hvitt ut. Fordi at sånn ser Bootstrap ut, som standard. Og jeg bryr meg ikke om design, jeg bryr meg bare om funksjonalitet. Så det betyr at da tar jeg den utseendemalen og legger til det jeg trenger, men det ser kjedelig ut helt til det kommer en designer. Og så av og til så bruker jeg en designer, og da ser det plutselig mer kult ut. Men Bootstrap et klassisk eksempel på en utseendemal som ser utrolig kjedelig ut hvis du bruker den uten å legge til mye design. Og både Omega og Zen litt sånn. Adaptive Theme lagd for, hva skal du si, ikke-programmerere for å lage undermaler, og til den så finnes det utrolig masse kule maler. De som har sett Pensum i denne videoserien med 60 filmer på 5 minutter, så vil dere se at de prøver en som heter Picture Reloaded. Den utrolig kul. Et eksempel på hva du kan lage med Adaptive Theme. Det som med de her malene at de nesten for avanserte. Det så utrolig mye ting å skru på. Og hvis man ikke har vært på en måte i miljøet før, så det rett og slett vanskelig å skjønne hva alle valgene betyr. Så det en liten terskel. Men i alle fall, punkt 2 der det viktigste. Ikke start fra scratch. Aldri gjør det. Ikke i WordPress heller. Det for mye arbeid. Begynn med en eller annen mal, og så tilpasser du den. Som en undermal. Og det rådet gjelder også for WordPress. Ikke tukle med en mal som du laster ned, men lag en undermal der også. Hva skal dere gjøre da? Innen nesten torsdag? Ja, hvis dere ikke allerede har laget en innholdstype, så skal dere prøve det. Altså, liksom, det kommer jo en opplegg om det her, men det for på en måte å tvinge dere til å jobbe med. Så jeg holder på med en fekteklubb. Så hvis jeg skulle lage en innholdstype der, så hadde jeg sikkert lagd en innholdstype som het medlem. Det hadde kanskje vært det jeg lagde. Det medlemmet da, det hadde et navn, og så hadde det kanskje en alder, og så hadde det kanskje beste plassering i NM, og så hadde det kanskje, jeg vet ikke, antall klubbmesterskap, gudene vet. Men med den informasjonen der så kunne jeg fort lagd en sånn her, for først et medlemsregister, jeg kunne lagd en liste over de beste i klubben, jeg kunne lagd mye artig. Men det på en måte, dere har jo på en måte blitt spurt om det her i begynnelsen, og vi snakket litt om sånn informasjonsarkitektur, da tvang jeg dere til å skrive noen ord om det. Nå det en påminning om at dere kan tenke videre. Og grunnen til at det står at du skal opprette 6 eller flere slike noder, så i mitt tilfelle med det her medlemmet, så betyr det altså at jeg skal lage 6 medlemmer. Så etterpå så skal vi gjøre noe med det her. Vi skal vise hvordan vi lager lister uten å programmere, og hvordan vi kan sortere listen og alt det her, som relativt enkelt. Pek og klikk. Og så utfordrer jeg dere da til å prøve å lage din egen utseendemal som en undermal. Og det jo kjempegøy. Det går jo nesten aldri bra. Men vi skal jo prøve likevel. Så nå skal vi begynne med å se litt på Bartik. Bartik som standard, og så skal vi lager en undermal av Bartik. Vi prøver det den gangen her. Til vanlig ville jeg ikke gjort det. Bartik ikke den det anbefales å bruke som undermal. Men den et greit, siden vi alle sammen har den som standard, så kan det være greit å tukle med den. Spørsmål så langt? Nei, vi skal peke og klikke litt før vi går inn i koden. Det må vi gjøre. Skal vi se. Ja, her jeg jo logget inn, ja. Allerede. Det var jo flaks. Nå jeg på første sida. Hvis vi bare ser på kildekoden her, så legger dere merke til at her så det 5 linjer som dere ser at det står stylesheet på, og så står det CSS der, og så står det spørsmålstegn, og så det etter der ikke så nøye. Det et triks for å få det til å laste på nytt når det trengs.
Men det er bare fem. Og det skal dere vite at det vanligvis er det mange, mange flere stilark som brukes for å definere siden. Og grunnen til det der, og grunnen til at jeg viser dere det her, er for at dere skal kunne lettere feilsøke etterpå. Så nå skal vi ta en tur på konfigurasjon og på utvikling og på ytelse. Og så ser dere at Drupal gjør ting her, står det, for å optimalisere båndbredde, så samler den CSS-filer, altså den slår de sammen. Og nå som vi skal drive og jobbe med utseendemaler, så kan det være lurt å slå det av, sånn så vi ser hva som faktisk foregår. Så hvis vi nå går på første siden her nå, og så gjør vi det samme, vi viser kildekoden. Snarveien for det er Ctrl-U, men du kan også høyreklikke. Og da ser vi at de fem linjene som vi hadde i stad har blitt, det var ikke så mange da, men det har blitt fra 151 opp til ja, ca. 140 linjer. Ser dere forskjellen? Så de fem linjene som vi var i stad, da hadde han slått sammen de her. Hver sånn blokk, det skal være fem sånne. Ser dere, her er første blokk. Og så kommer det en til der, og så kommer det en til der. Alle de var slått sammen som hver sin fil. Og da visste du ikke hva som var inni, men nå ser vi jo det at åja, her bruker det fra Bartik, så bruker jeg den der som heter Element CC, og så bruker jeg den layout. Og fra Classy så bruker jeg den. Og så kan jeg se her oppe, hvis jeg går helt opp hit, at fra kjernen så bruker jeg fra Stable en som heter bla bla bla. Hva er poenget med det her? Ikke å drukne seg i kildekode, men å bare se at okay, her er det en hel masse stilark som er brukt. Så hvis dere har lyst, så kan dere gå inn på hver enkelt stilark og se hva som står der. Så du kunne gått inn på den der og sett hva som var inne i den. Og det skal vi faktisk gjøre. Nå limte jeg en feil. Nå trenger ikke ha med View Source heller. Ja, vi gjør det her da, i stedet for. Dette er en såkalt normaliseringsstilark, som bare gjør helt enkle ting og sier fra hva som skal være standarden. Og hvorfor har man sånne normaliseringsstilark? Jo, det er fordi at nettleserne har forskjellig standard. Du husker kanskje vi snakket om stilarket som kommer med nettleseren. Så for å sikre seg at siden de ser like ut i alle nettlesere, så har man med det her. Så der er starten. Inni der så står det nesten ingenting. Det står veldig, veldig lite nedover. Det står bare at strong skal være font med bold og bla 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 nedover. Alle tingene som trengs for at det skal i hvert fall sikre at det minimale virker og er helt likt. Det var en digresjon. Vekk med den. Så nå har vi altså slått av det at stilarker slår seg sammen. Det trenger vi etterpå når vi skal lage vår egen utseendemal for å se at det funker. Så må vi ta en tur innom utseende. Der har vi vært mange ganger. Her ser vi jo de utseendemalene som er aktivert. Bartik, det er den som er standard. Og så ser vi at 7 er administration theme. Og for å endre det, så er det faktisk helt nederst på siden her. Der står det administration, eller utseendemal for administrasjon, og der står det alltid valgt 7. Så for å klare å ødelegge det, eller for å gjøre det feil, så må du faktisk aktivt gå ned der og velge noe annet. Og det skal dere altså ikke gjøre. For hvis dere da velger en utseendemal som ikke fungerer, så klarer dere ikke å logge inn. For da, login-boksen kommer ikke opp, dere får bare den hvite skjermen. Og da må dere spørre meg om hjelp, og jeg hjelper dere gjerne, men det er noe litt kjedelig å stenge seg selv ute. Så Bartik her, den har noen innstillinger, men vi ser også at vi kan gå og klikke her på innstillinger. Og da har du de tre nivåene, globale innstillinger, for Bartik og for 7. Og da ser vi at vi kan ha innstilling her på logo image. Ja, vi skal ha med det da. Ja, vi kan kanskje ha det. Ja, vi kan gjøre sånn, så bare lagre. Det må man jo tillate. Hvis vi nå skal vi ta opp hjemmesiden. Nå er logoen borte, er det ikke det? Den fine Drupal-ikonet som var der. For nå har jeg slått av globalt. Så alle utseendemaler så er det sånn at jeg er slått av. Men hvis jeg går inn på Bartik nå, så kan jeg jo se da om jeg har sjans til å gjøre noe med det. Jo, jeg kan si at jeg
vill bruka den utsänden logon som följer med allikevel. Och så kan jag gå tillbaka här. Och så är det ju av och till då att det inte virker, inte sant? Då ska vi pröva igen, för nu hoppade jag att den dukade upp då. Jag ska gå en tur på ytelse igen här. Ja, vi ser, hvis vi tømmer alle mellomlagrede filer, vi bare ser om det. Det her er også en annen ting som er irriterende med å lage utseendemaler, at du hele tiden må drive og tømme mellomlagere. Det går det forresten an å slå av, sånn som gjør det automatisk for deg. Nei. Målet var å få til å få den logoen til å dukke opp da. Har vi slått den av noen annen plass da? Jag ser om den dukker upp nu. Spännande, ikke sant? Det som är fördel med de som inte går på föreläsning, de kan spola det nu. Ikke noe der heller, da må vi prøve å se om vi blokkinnstillinger. Se der da. Se hva jeg har gjort. Ja, det her er det andre som har gjort da. Jeg kom med på den nede på labben, og vi holdt på sånn som jeg gjorde nå. Masse. Denne logoen kommer jo ikke. Å, herregud, så irriterende og dritsystem. Jeg blir jo litt sur jeg også. Og så er det det at vi faktisk har valgt å slå det av helt på innstillingen for selve blokken. Det her er jo titel- eller header-blokka. Og den har jo også sine egne innstillinger som overstyrer alt. Og der har vi slått av den nettstedslogoen. Så da vises den jo ikke. Det var jo litt godt eksempel. Men jeg tror nå er den tilbake, det er flott, ser du. Veldig fin logo. Drupal-logoen, eller Drupal-ikone. Jeg tror ikke vi gjør noe mer nå med det der. Men dere har sett i hvert fall at det er innstillinger på globalt, og for hver enkelt mal, og de trenger ikke være like. Selv om eksempelet mitt gikk rett i DOS. Da skal vi ta en tur i FileZilla, så skal vi se om vi kommer oss inn på den. Ned i Drupal. Og så kan vi ta en tur ned i Core. Og Themes. Og her har vi Bartik. Det er den vi bruker. Dere ser der ligger det. Her nede altså, så ligger det jo alle de vi er vant til. Bartik og Classy, og der ligger Seven og så videre. Så vi skal ta Bartik. Ja, skal vi gjøre litt sånn nå. Så hvis du ser inni her, så ligger det litt forskjellige filer. Det ligger en som heter info. Ja, det ser du jo nesten ikke. Det ligger en som heter info.yml. Vi snakket om YML sist, veldig fort. Det står for YAML, Yet Another Markup Language. Man dropper av og til annen, så da blir det bare YML. Så infofila, den har bare informasjon om malen. Så la oss bare åpne den først. View Edit. Så hvis vi, de med kommentarer, med de med den firkanttegnen er bare kommentar, så det kan vi hoppe rett over. Så ser vi nedover at den sier for at det er, navnet er Bartik. Typen er Theme. Base theme, altså hva den er basert på, det er den som heter Classy. Og så kommer det en description, som rett og slett bare er ja, beskrivelse av hva det er. Og så kommer det pakke, og den tilhører kjernen. Og så er det core-versjon her, at den tilhører 8. Den er kommentert ut, for det trenger du ikke si at du har pakket der oppe. Og så kommer det libraries. Og nå, hit så har det vært veldig lett. Men nå begynner det å bli litt mer kryptisk, for libraries, hva er det? Jo, det er ting som du trenger å legge til, og som regel så er det da stilark eller JavaScript-kode. Og det er en mekanisme for å legge det til. Vi hopper over editoren, det bryr vi oss ikke om. Og så kommer det jeg tenkte jeg skulle vise dere, regions. Så er nøkkelordet kommer først, og så kommer det da en beskrivelse etterpå. Header, primary menu, secondary menu, page, top, bottom, highlighted. Sidebars, featured, bla bla bla. Dette var veldig kjent. Hvor er det jeg har sett de før en?
Jo, da går jeg til hit, og så går jeg på struktur, block layout. Og her har dere prøvd den, demonstrer blokkområder. Hvis du klikker på den, så får du opp den visningen her. Secondary menu, primary menu, uthevet feature, sidebar first, second, og alt det her. Det er jo akkurat det samme som er der. Det er jo da selvfølgelig ikke tilfeldig. Så den kjedelige infofilen, den definerer hvilke områder som finnes. Så det er det viktig, det er en viktig ting. Så hvis dere vil ha flere eller færre sånne områder i malen deres, så tar dere bort det her i den filen her. Nå skal ikke jeg redigere i den, for det er jo sagt 1000 ganger at jeg får dere ikke lov til. Jeg skal lage min utseendemal, som er en undermal av den her. Men det er poenget, det her definerer alle områder som er tilgjengelige. Men det står jo ingenting om hvor de skal plasseres. Det er enig at her står det bare navnet. Men det står ingenting om at de skal plasseres ut sånn som det her. Nei, så da må du ha en fil til, og det er da den kommer den som heter page.html-twig. Og der er det rett og slett den HTML-koden som lager den layouten her. Så vi kan ta en snarkikk på den. Og da hvis jeg hadde kastet dere ut på det her og sagt at dere får ingen hjelp, dere blir skutt hvis dere ikke får det til, da hadde dere turt å trykke på den mappa som heter Templates, for det høres ut som der hvor det ligger maler. Og da hadde dere oppdaget at der er det en som heter page.html-twig. Så den kan vi også se på. Så kommer det da litt masse kommentarer for å hjelpe dere litt. Og så kommer det også, husk på at det her er kommentarer bare, så her bare står det gjentatt de samme som var i infofilen, bare for å forklare hva det er. Og så kommer det rett og slett HTML-koden. Og hvis dere ser nå, så ser dere at her kommer header, og inni headeren så er det twig-kode. Se der. Det henter ut den secondary menu. Den henter ut headeren, den henter ut primary menu. Så kan vi gå litt videre nedover. Der har vi main wrapperen. Det er rett og slett en div som lager en boks hvor alt sammen er inni. Og så kommer de forskjellige tingene nedover. Og her, den der var ikke så vanskelig. Den skjønner dere. If page sidebar first. Hvis siden har en sidebar, ja, da må vi sette inn den koden der. Hvis du har en sidebar second, så må du sette inn den koden. Og du ser at den koden, den består av litt statisk HTML, hvor det står at det er en div og en sidebar, bla bla bla. Og så kommer det twig-koden som setter inn faktisk det som du har definert at skal være inni der. Så de nøkkelordene mellom de krølleparentesene, det er enten variabler som bare spytter ut innhold, eller så er det funksjoner som lager innhold for deg. Men med tanke på at dere kan litt HTML, så dere skjønner hva en div er. Aside har dere ikke sett før, så det er litt rart. Og så har dere de her if-greiene, som dere også skjønner at det er litt sånn spesiell twig-opplegg. Og da begynner det å nærme seg POP-programmering for de som er vant til det. Men det er mulig å skjønne det her hvis man vil. Hva er det her assign da? Og her oppe så har vi, lurer på om vi har, skal vi se. Har vi det? Nei, vi hadde ikke en artikkel på den her. Men vi har i hvert fall assign. Og det snakket ikke jeg noe om. For jeg snakket om H1 til H6 på forrige forelesning. Jeg snakket om P for paragraf og divver. Så hva er aside? Jo, det er nye HTML-elementer som kommer i HTML5. For de av dere som har lyst til å se på det, så er det bare å google HTML5, så får dere opp de nye elementene. Og da er det noe som heter aside, som er beregnet til å være på siden av hovedelementet ditt. Du har artikkel, du har section, som vi sikkert har på den siden her også. Og alle de elementene der er ment til å gi enda mer mening til siden, i stedet for å bare bruke divver.
Ok, så nå har vi sett infofiler, definerte regionene. Vi har sett masse stygg HTML, eller vel stygg og stygg. Masse HTML-kode i alle fall, med litt twig inni. Og tilsammen så definerer det siden vår, og vi kan forhåndsvise det med den her. Avslutte demonstrasjon av blokkområder. Skal vi se. Skal vi ta opp en nettleser hvor jeg ikke er logget inn, kanskje? Nei, det skal være Drupal, ja. Drupal. Sånn, F12. Skal vi ta en... Nope. Dokken nederst. Hvis vi nå... Nå har vi en sidebar her, har vi ikke det? Jo, det der er sidebaren, ikke sant? Der er bare søkeboksen. Hvis vi klikker der på den pila og navigerer dit, så da havner vi der. En, og så hvis vi blar oss oppover, ser dere den aside der, og så ser dere den diven sidebar first class column sidebar. Hvis dere går tilbake hit, så ser vi den samme hvor jeg nå hadde den. Vi hadde den kanskje her. Den der, sidebar first class column sidebar. Det er den samme som vi har her. Som definerer den firkanten der oppe. Okay. Hva lærer vi ut av det her? Jo, vi lærer at du faktisk kan klare å nøste opp i det og skjønne hvordan ting er bygd opp. Og det går an ved å bruke det utvikleverktøyet her og lett koble tingene sammen. Ok, lett og lett da. Det går an i alle fall. Skal vi bare lage en utseendemal i full fart, se om vi får det til? Svaret er selvfølgelig ja, det skal vi prøve. Nå skal vi ta utgangspunkt i Bartik, men vi kunne tatt utgangspunkt i Bootstrap. I Bootstrap så er det en egen mappe som heter Subtheme, som du bare bruker. Men hvis vi skal bruke Bartik, så tar vi og kopierer hele Bartik, og så laster vi den opp igjen det vi trenger. Så skal vi ta bort den, og vi kan ta bort... Ja, den kan vi ha. Men vi kan ta bort den der, den trenger vi ikke. Sånn, litt flere vinduer. Falsilla, hvis jeg har lyst til å ha en kopi av Bartik, så kunne jeg laste den hele. Det er jo litt mye. Men det tar jo ikke så lang tid. Downloads, Bartik, ja, sånn. Download. Greit, så nå vet vi at vi har en mappe Bartik i downloads der, så jeg skal ta meg en tur dit. Og det første jeg gjør nå, det er å endre navn på den mappa til det jeg vil, til på en måte maskinkode for den malen jeg har lyst til å lage. Og da er det kjedelige navnet, er selvfølgelig My Bartik med underscore imellom. Men du kunne kalt den noe helt annet også. Du kunne kalt den for fekting. Fektemal. Skal vi kanskje kalle den for fektemal da? Nei, fekting. Fekting. Det er navnet på malen min. Når jeg har gjort det, så heter jo ingen av filene, kan ikke hete Bartik lenger. Så det første du må gjøre er å endre navn på den infofila til sånn som det matcher. Dere skjønner at da når mappa heter fekting, så må den hete det også. Og libraries, den heter også fekting. Theme-fila, den tror jeg vi bare, og breakpoints, jeg tar sjansen på å slette de. Hvis jeg oppdager etterpå at jeg trenger de, så kan jeg laste de etterpå. Men nå skal jeg prøve å lage en minimal undermal, ikke sant? Minimale endringer, i stedet for å gjøre det utrolig vanskelig for dere. Logoen og screenshot, jeg gidder ikke lage mine egne, så jeg tar vare på de samme. Det betyr at når du ser den på den der vinduet, hvor du velger utseendemaler, så vil din mal se ut som Bartik, men det vil ha et annet navn. Så vi har fekting info, fekting libraries, images, den kan du slette, templates. Inni her så skal du bare ha de som du faktisk vil endre på. Hvis du vil bruke de samme som i Bartik, så sletter du alle sammen. Jeg tror vi kan beholde, skal vi se,
Er det noen jeg har lyst til å ta vare på her da? Ja, vi kan ta vare på blokk da, bare for moro skyld. Eller search form. Nei, blokk er greit. Som sagt, du beholder bare den som du har lyst til å endre. Hvis du ikke har lyst til å endre noen av de, så sletter du alle sammen. Jeg tar vare på en bare så vi har en. Og det som da er poenget er at de malene som du putter inn i templates, de overstyrer det som er i malen du baserer deg på. CSS. Her kan vi ta bort alt. Det kommer med. Eller det sier de i alle fall at det skal gjøre. Vi kan lage en fil hvis vi vil. Og den kan vi kalle bare for style CSS. Den skal da inneholde det som jeg eventuelt skal endre senere. Config. Den dropper vi. Og color-mappa. Den nå er litt slem og tar bort den. Hvis du tar bort den, så mister du den fargestyringen som følger med Bartik. Så den skal vi egentlig ikke ta bort, men akkurat nå så har jeg ikke tenkt å bruke den. Men dere vet at i Bartik, hvis vi går tilbake hit, går på utseende, innstillinger, Bartik, så har jeg den som fargevelger. Så når jeg sletter den der color-mappa, så får ikke jeg den fargevelgeren i min utseende mal. Men det bryr jeg meg ikke om. Og nå kan det tenkes at jeg har slettet for mye, ok? For at Bartik er litt spesiell med at den har den fargevelgeren, så kanskje vi får en feilmelding om akkurat det etterpå. I så fall så får vi fikse det. Info. Ta bort den der bla bla bla. Navnet. Det var fekting. Det er en fortsatt theme. Base theme er ikke classy, for vi tar utgangspunkt i Bartik. Og så er det alltid kjekt å ha en beskrivelse. En perfekt mal for fekting basert på Bartik. Yeah. Denne tilhører ikke kjernen, og den har ingen versjon. Men vi kan ta med at den er en for Drupal 8, ikke sant? Så tar vi bort det som er for editoren. Og så, hvis vi skal ha litt styling på den her, hvis vi skal legge til vår egen, så må den ha det navnet Fekting Global Styling. Og nå, det her vi gjør nå, det er litt sånn magi, rett og slett. Det har bare med sånn som Drupal har laget ting å gjøre. Regions. Her har vi alle det vi skal, men jeg er litt... Altså, hva skal jeg med featured bottom first og second? Det tar jeg bort. Ok, legg merke til, nå tar jeg bort noen områder her. Det er målet mitt nå, bort med dem. Og den biten nederst her, der står det jo til og med information added by Drupal.org packaging script. Det skal vekk, alt sammen. Så hva har vi gjort? Vi har altså tatt bort noen områder, fordi at jeg vil ikke ha dem. Og så har vi sagt at vi skal hente våre egne libraries fra Fekting Global Styling. Og så har vi sagt based theme til Bartik. Og det her, utenom den navneendringen på filer, så er det her det eneste vi trenger. Men for at den linja der skal ha noen effekt, så må vi se litt hva som står inne i Fekting Libraries. Så der står det Global Styling. Og det er altså det samme ordet som står der. Så hvis dere hadde skrevet et annet ord der, så måtte dere ha endret ordet der oppe. Det er koblinga. Hvis dere lurte. Det er ingen som lurer på det, men det er noe i hvert fall sånn der. Versjon, det trenger vi ikke. CSS, her står det base, og det står component, og så videre. Og sånn helt nederst så står det layout, og så står det theme. Og så står det masse sånn her nedover her, som vi bare tar vekk. Så CSS for layout, der laster vi inn den filen fra mappa CSS, style.css. Det var altså den vi opprettet her. Skal vi prøve å laste opp det her da, se hvordan det går? Det kan jo tenkes at det bare eksploderer. Men nå har jeg altså holdt på i den mappa her som heter Fekting. Jeg har tilpasset den sånn som jeg vil. Jeg har lagt en ny style-fil der.
Skal vi legge inn en ting? Spørs om det virker. H1. Skal vi se. Nei, vi kan ta det etterpå. Jeg tenkte jeg skulle legge til en regel nå, men vi dropper det. Vi tar det etterpå. Vi prøver bare å laste opp. Vi ser om vi får det til å virke. Så da går vi tilbake hit. Tar vi en oppfrisking. Der har vi effekting. Og så nå ser du at nå holdt jeg på å dra den opp i core-mappa. Det må vi ikke gjøre. For hvis du putter den i den core themes, så blir den jo slettet når du oppgraderer Drupal. Så vi må ha den i akkurat sånn som modulene våre er nede i ikke-core. Så skal vi ha... Ikke sant? Her har vi kjernen, og så har vi moduler. Hvis vi går i moduler, så har vi de som vi har installert. Bare admin toolbar og coffee. Men den skal i dag i themes. Så husk på det. Ikke i core themes, men i themes. Det er fort gjort å gjøre det gærent. Hvor gjorde jeg av effekting? Laster jeg den opp allikevel? Flytter jeg den? Nei, jeg kan ikke flytte den. Tok jeg og slettet den. Jeg vet ikke om jeg gidder å gjøre alt på nytt. Så dum kan, eller så effektiv er jeg ikke at jeg har klart å slette den på. Jo, kanskje jeg klarte det. Den var jo her i downloads i stad. Nei, var det noen som så det, eller hva jeg gjorde? Nei. Nei, jeg også trodde jeg avbrøt akkurat mens jeg gjorde det. Men nå er den veldig borte fra... Den sier... Ok. Ja. Men vet du hva vi gjør da? Da stopper vi her, og så gjør jeg det faktisk på kontoret etterpå. For å gjøre det fra scratch igjen, at dere skal sitte og se på det, det er for kjedelig. Men dere har fått med dere hovedessensen, det å lage filene som definerer malen, så skal jeg på kontoret ta det opp og laste det opp og se at det fungerer. Så slipper dere å se det her en gang til, for det er kjedelig nok som det er. Så takk for oppmøtet.